Ok, dere, da er det for matchen. Nå kan jeg bare spamme på en stil noe så sykt. Enchant og sverd. Hashtag Becker lite kan det være. Sånn. Så er det den siste da. Jo. Det her er komisk. Oi, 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 oi. Fy fader. Er det mulig? Ok, det låste jeg som feil idé. Ok, ja. Lik, abonner, ha det bra. Vi snakkes.